Er du en katt? Er du et kryp? Nei, det er kattekryp. Hei, kattekryp her. Tusen hjertelig takk for 3000 abonnenter. Jeg bare, what? Jeg ble faktisk litt overrasket over, over hvor fort det gikk. Puff, så hadde jeg fått 100 nye abonnenter. Så tusen takk. Nå har jeg over 3000. Nå skal jeg sette en dato til 24 timers livestreamen min. Lørdag 23. til søndag 24. januar. Lørdag 23. til søndag 24. januar vil jeg ha en 24 timers livestream på Twitch. Men blir det forandringer, så vil det bli sagt på Instagram. Så følg meg på Instagram hvis du vil holde deg oppdatert på når 24 timers livestreamen vil bli. Så klokkeslettet vil jeg poste en post om på Instagram. Det er veldig fint vær i dag. Det er kjempefint vær i dag. Det er blå himmel, og hadde jeg hatt ski, så hadde jeg gått på ski i dag. Men skia mine er borte. Og skiskoa mine også. Så da blir det ikke ski i dag. Forventer mye morsomt innhold i fremtiden. Jeg gleder meg masse til å lage nytt innhold til dere, så jeg håper dere gleder dere masse til å se det også, fordi det er noe jeg synes er kjempegøy å gjøre. Så jeg er kjempeglad om alle bare spredd ord om kanalen min til vennene sine og bare delt den ut. Så, og sagt ifra om at jeg skal ha en 24 timers livestream og alt mulig, så ser jeg dere der. Tusen takk for at du så på. Kommenter gjerne i kommentarfeltet. Abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det allerede. Så snakkes vi i neste greie lager. Kattekryp ut.